terror. Siden røykeloven trådte i kraft i 1989, har det vært forbudt å røyke offentlig. Våren 1993 vedtok regjeringen et totalt forbud mot røyking, også privat. Overtredelse medførte lovens strengeste straff, fengsel i 20 år, på lik linje med drap. Har de kraven på? Nei, men jeg har kraven av. En. Blir håndhevet av det fryktede røykepolitiet Sigarettservice, som har sitt hovedkvarter på Victoria balkong, veranda, Victoria terrasse. I denne forhatte bygningen blir dom avsagt uten rettegang. Tyve års fengsel, uten filter. Hør ham bort! Neste! Landet var splittet. Bror sto mot bror. Familier gikk i oppløsning. Ingen kunne stole på hverandre. En prins Mill for mindre enn 20 minutter siden. Nei, nei, nei. Hør bort! Nei, det kan ikke gjøre det! Hei, hei! Vi har det, kom igjen! Master, Longfellow, Paul sprakk i natt! Paul? Paul Moll! Vi har ikke sett at det trengs ut, han sprakk i natt! Håkk, det er gattelig det hele bedriften. Nei, det betyr bare fremskyldet selvsprengningen. Ja, det betyr det. Ja, det betyr ikke det bare det. Dette var røykefronten i Norge. De såkalte gutta i røyken, som organiserte den aktive motstanden mot røykeforbudet i landet. Å, faen! Slipp meg fra London! Kom igjen, Torbjørn! Hvor mange ganger har jeg sagt at du skal bruke kodenavnet Alf? Ja, men du har vel ikke kodenavnet Alf, har du det? Den fugen er ikke mulig å sitte fast. Vent, gutter! Der kommer det en ny melding.
En støtteerklæring fra Frankrike. Stå på, gutter. Røyk dem ut. Hilsen, general Charles de Gaulle Noise. Fantastisk. Kom igjen, Tolle. Kom igjen. Ja, kom igjen. Oi, nå skal du smake igjen. Ja, det fint. Ja, du sa jo det. Hva i all verden er det du gjør, Alf? Hva faen er det de tenker på der borte i London? Sender oss mentolsigaretter? Dette blir begge og begge. Men til tross for at landet var stumpet under jernhelen, vokste motstanden i befolkningen. Og for å vite hvem som var venn, spilte symbolbruken en vesentlig rolle. Oppfinnsomheten i befolkningen var stor. Folk røkte det de hadde for hånd. Men det gjaldt alltid å være på vakt. Smaken kunne nok være så ymse, men følelsen var det. Noen klarte også å smugle inn illegal utenlandsk litteratur. Helt unaturlig størrelse. Å oh, nei! Oh, se på det filtret! Det er et utenfiltret. Men likevel, man kunne aldri føle seg trygg. Når man minst ventet det, kunne sigarettservice slå til med razzia. Kanskje gjorde den største innsatsen var røykelosene. Ok, nå ligger det rett bortom her. 450 meter rundt om haugen. Da får vi være forsiktig, og så får vi ha lykke til. Med fare for eget og andres liv loset de 100 000 av gode nordmenn over til vårt naboland. For hva skulle vel vi nordmenn gjort uten svenske røyken? Sykulven? Sykvargen. Sykvargen, jaha. Hvor stansen ligger den staden der? Skal ni også åka? Jeg har en... Jaha. Hei, Sander! Oi, far! Fyre, kom da, alle nordmenn! Skal ni ha sykaretten? Alle tider skal det være. 50 kartonger. Rullings! Rullings, akta er, skal ni satt ned i kopien. Skal det være 200 mer filter? Ja, det er det. Akta er, skal ni ikke brette sykaretten. 200 kroner. Og motstanden vokste. Og en av de viktigste oppgavene røykefronten hadde, var sabotasjeaksjoner. Den mest kjente av disse var sprengningen av en røykvarslefabrikk på Rjukan.